Det er fredag i dag. Dette ordet «det» hører vi hele tiden på norsk. Det er et høyfrekvent ord. Det betyr at det er ord som vi bruker hele tiden. Jeg skal snakke litt nå om bruk av «det», og hvordan vi bruker «det» når det ikke er knyttet til intetkjønnsord, altså ord som har artikkel «ett». Jeg har allerede en video om det, så hvis du ikke har sett den, så kan du se video nummer 108. Da kan du skrive her på YouTube, video 108, karense, så kommer den videoen opp. Men nå skal jeg snakke enda litt mer om ordet det. Det er jo et lite ord, men det kommer stadig. Så nå skal jeg først si litt sånn hvordan dere er vant til å bruke det ordet. Det brukes ofte på norsk. Det brukes i dobbelt bestemthet. Det har jeg også en video om. Da gjelder det ord med artikkel 1. For eksempel det fine bildet. Ikke sant? Et bilde. Det heter et bilde. Det fine bildet er mitt. Det er da dobbelt bestemthet. Det bruker også når vi peker på ord som da har artikkel 1. Det huset liker jeg godt. Da står jeg litt unna huset, peker. Det huset liker jeg godt. Okay, dette er veldig vanlig bruk av ordet det. I tillegg så er dere også vant til at vi bruker det for substantiv i intet kjønn. For eksempel, jeg har kjøpt hus. Da vet vi at hus har artikkel 1. Og videre når jeg skal snakke om huset, så trenger jeg ikke å si huset, huset, huset hele tiden. Jeg kan si, det ligger i Oslo. Da vet du at nå snakker jeg om huset mitt. Det ligger i Oslo. Det er fint. Da vet du at jeg snakker om huset. Fordi jeg har allerede sagt huset, ikke sant? Så det er sånn vanlig bruk. Men vi bruker også ordet det av og til når du kanskje tenker at det ikke er riktig å bruke det. Da er det kanskje litt komplisert tekst her. Det viser tilbake til substantiv i ubestemt form når vi snakker om noe generelt. Når vi snakker om noe generelt, da betyr det noe som er ikke noe spesielt, ikke den eller den eller den, det er bare sånn generelt. For eksempel, liker du fisk? Det er ikke snakk om en spesiell type fisk. Det er ikke snakk om akkurat den fisken som jeg fisket i dag. Det er bare snakk om fisk, alle typer fisk. Liker du fisk? Ja, det er godt. Da bruker jeg ikke den er god, fordi fisk er i ubestemt form, ok? Jeg sier ikke fisken, ikke sant? Jeg sier heller ikke fiskene som er bestemt form. Jeg sier, liker du fisk? Ja, det er godt. Ok? Da snakker jeg om fisk i generell betydning. Skal jeg kjøpe frukt? Nei, det har jeg kjøpt. Så her snakker jeg også om generelt. Jeg snakker ikke om spesielt liksom den og den og den frukten, eplene og pærene og bananene på kiwi. Jeg snakker bare om frukt. Ikke noe spesiell type frukt. Ikke noe spesielt antall, bare generelt. Skal jeg kjøpe frukt? Nei, det har jeg kjøpt. Da skal du ikke si, nei, den har jeg kjøpt. Fordi vi snakker ikke om en spesiell type frukt. Flere eksempler. Vi må ha flere eksempler. Liker du kaka? Kaka, det er bestemt form. Ei, kake, kaka. Ja, den er god. Her må jeg si den, fordi kaka er i bestemt form. Mange av dere bruker a-endinger på substantiv feil. Dere sier for eksempel, det er mi dattera. Det har jeg hørt mange ganger. Det er feil. Det er mi datter. Du må ha ubestemt form. Liker du kaka? Da snakker jeg om den kaka, for eksempel den sjokoladekaka her som du ser på bordet mitt. Ja, ja, den er god, den kaka der.
Liker du kake? Det da generelt, det ubestemt form. Og jeg snakker ikke om den eller den eller den kaka, jeg snakker om generelt om kake. Ja, det godt. Da bruker jeg det fordi kake ubestemt form. Jeg snakker om noe generelt, ikke noe spesiell spesifikk kake. Liker du kakene? Det bestemt eller ubestemt form? Kakene. Det bestemt form, og da må jeg si ja, de gode, for det kakene på bordet her. Sjokoladekake, marsipankake og iskake. Og så skal du se. Liker du kaker? Det ubestemt form. Ja, det godt. Og selv om jeg spør om noe som flertall, skal jeg fortsatt svare det. Liker du biler? Ja, det gjør jeg, for eksempel. Skal jeg lage mat? Mat generelt, ikke noe spesifikk mat. Ja, det hadde vært fint. Jeg refererer til mat, ubestemt form. Og mat ikke entall og flertall, da har vi bare det mat som mengde. Vi kan ikke si mater, ikke sant? Spiser du sjømat? Da spør jeg det generelt. Jeg spør ikke om krabber og skjell og reker. Jeg spør om sjømat. Nei, det gjør jeg ikke, for eksempel. Da svarer vi med det. Spiser du sjømat? Nei, det gjør jeg ikke. Ok, så for eksempel, liker du motorsykler? Ja, det gjør jeg. Eller nei, det gjør jeg ikke. Ok, så det sånn generelt. Ikke om den motorsykkelen eller disse motorsyklene som står her. Nei, bare motorsykler. Der det kommer inn det. Og så har vi flere måter. Det kan også vise tilbake til en verbal handling eller hele setningen. Skal jeg vise dere. Har du lært å gå på ski? Verbalhandlingen å gå på ski. Ikke om lært, men jeg spør om gå på ski. Har du lært å gå på ski? Ja, det har jeg lært meg. Det betyr da å gå på ski. Jeg refererer til verbalhandlingen til dette action i setningen, å gå på ski. Ja, det har jeg lært meg. Så hvis jeg bare sier ja, det har jeg lært meg, og noen bare hører det, ja, det har jeg lært meg, da må de spørre hva? Hva har du lært deg? Fordi man må vite hva vi svarer på, ikke sant? Da må du høre både spørsmål og svar. Da vet du hva det å gå på ski. Hvis jeg bare sier ja, det har jeg lært. Hvis jeg hører det, har du lært? Hva har du lært? Å gå på ski. Å ja, det har du lært. Jeg liker å svømme. Og så kan du si det gjør jeg også. Det det samme som å svømme, verbalhandlingen. Jeg kommer på besøk i kveld. Det en hel setning, og det en hel handling. At jeg kommer på besøk i kveld. Og jeg kan svare, det fint. Fordi det betyr at du kommer på besøk i kveld. Det fint. Ok? Så det kan være enten en handling, en verbalhandling, eller hele setningen, rett og slett. Så kan vi også bruke det når vi spør om ting. Hvem det? Selv om vi vet at det en mann eller en dame, så skal vi ikke spørre hvem den. Vi må si hvem det? Det kona mi. Det en mann som kan si det kona mi? Og ofte så dropper vi det og sier bare kona mi. Hvem det? Kona mi. Hvem det? Sønnen min. Men vi kan også si det sønnen min. Hva det? Det fransk ost. Eller bare fransk ost. Hva det? Det fransk ost eller fransk ost. Og så det typisk sånn feil som en del av dere gjør. Dere kan si de mine foreldre. Den bilen min. Disse bøkene mine. På alle disse her så det som gjelder. Det mine foreldre, det bilen min, det bøkene mine.
selv om vi snakker om flertall. Ok? Og hvorfor er det sånn? Jo, fordi mine foreldre, ok, peker tilbake til subjektet her, og det betyr også det samme som mine foreldre. Det er mine foreldre. Det er bilen min. Så det er som at jeg peker det. Og da vet du hva jeg peker mot. Det er bilen min. Det er bøkene mine. Jeg trenger ikke si disse. Det. Det er mine foreldre. Så det er en sånn, akkurat som vi spør, hvem er det? Det er mine foreldre. Hvem er det sin bil? Det er bilen min. Hvem er disse bøkene sine? Det er bøkene mine. Så selv om jeg svarer på noe som handler om flertall, bruker jeg likevel det. Ok? Så det var bruk av det. Litt utvidet form. Husk også å se min video nummer 108, hvis du ønsker det. Det handler om det-setninger og utbryting. Så kan du også lære noe der. Det er en gammel video, men det er ikke et gammelt tema. Så tusen takk for at du så på denne videoen. Det var hyggelig at du fulgte meg. Og hvis du har noen venner eller noen du kjenner som også trenger å se på disse videoene mine, de er jo gratis, og de er til for alle for å hjelpe dere, så vær så god, bare tips dem om å følge meg på kanalen min. Takk for at du så på, og ha det godt.